Er det vanskelig å få folk til å stille på dugnad? Vi tar han rett hit, og så skyver vi han. Dugnadsarbeidet er livsviktig. Vaskebøtter og skurrebrutt og en spade. Tusen takk, det er det samme. Vaskebøtter og skurrebrutt og en spade. Tusen takk, det er det samme. Hvor mye får vi den? 750.000 timer. Tusen takk, det er det samme. Frivilligheten er enormt stor på delen til over hele Norge. Og det har vært i under 50 år. Det kommer fortsatt til å være i fremtiden. Vaskebøtter og skurrebrutt og en spade. Dette er et sånt litt kritisk punkt. Å få dette å stemme. Og nå fikk vi til det. Er det vanskelig å få folk til å stille på dugnad? Så maler vi fine, røde fisketer. Tusen takk, det er det samme. Så maler vi fine, røde fisketer. Første dugnad jeg var med på, det var, da fikk jeg utdelt vaskebøtter og skurrebrutt og en spade. Tusen takk, det er det samme. Vaskebøtter og skurrebrutt og en spade. Mange steder er hos foreninger og lokaler. Folk har lyst til å komme, og det er nærmest kø for å være med. Tusen takk, det er det samme. Vaskebøtter og skurrebrutt og en spade. Men når jeg er på dugnad, så er det helt fantastisk. Og jeg er veldig glad for å være en del av dette dugnadsfellesskapet.